Det er ganske kult at to stykker kan sitte og male, og så får man inn så mye penger til kreftforskning, som faktisk gir håp til andre. Det begynte når mamma ble syk, og vi kunne ikke gjøre vanlige ting som å gå på lange turer og spille hockey ute. Og da falt jeg veldig for tegning og maling, og syntes det var en god terapi i den vanskelige tiden for meg selv. Rett etter mamma ble syk, så traff jeg Ester, som kom fra en kunstnerfamilie, som gjorde meg enda mer interessert i kunst. Maling begynte som noe som var godt å gjøre sammen med mamma på dagene, når de ble så lange mellom alle operasjoner og den usikre tiden. Og så fikk vi dessverre vite i høst at hun har uhelbredelig kreft. Og jeg hadde veldig lyst til å gjøre noe for fremtiden, sånn at ingen kommer i den situasjonen jeg og mamma er i nå. Det er så mye som skjer med kreftforskning og nye medisiner og kurer. Og om jeg bare holder henne litt til, så kanskje det finnes noe snart som kan gi henne enda litt mer tid. Jeg hadde veldig lyst til å gjøre mamma stolt, nå som jeg fortsatt har henne her. Så jeg lagde en kunstkolleksjon med inntekt til Kreftforeningen. Og vi solgte hele 36 malerier. Til nå har vi samlet inn over 60 000 kroner. Det viser bare at alle kan bidra med noe, og jeg håper vi kan inspirere andre til å samle inn penger til Kreftforeningen.